Takle får en ny sjanse. Legger inn. Heading kommer, og så nå da fra Pia Reistøk. Reistøk. Videre til Alexis igjen, og går hun forbi, det gjør hun. Setter ball i stangen. Ikke ferdig her. Myrseth får lagt inn. Og der da, mål nummer to. Legges det inn midt i feltet der. Får ikke klæret skikkelig, kommer det et skudd. Oi, en suser som går på løp. Alexis blir holdt, skyter. Oi, tverlegger ned. Kommer det et innlegg igjen. Sunde. Skuddet kommer, rett over. Slik. Leter etter muligheter, så kommer det kanskje spill imellom der. Så kommer det alene mot keeper. Andrea kommer ut der, men ja, de har ball fremdeles, det er muligheter. Prøves det med et skudd. Og så er det en retur. Ja, det kunne. Kommer det et skudd? Rett på keeper. Han er Bjørnar, får vi se. Hva som skjer nå? Sunde vender opp i feltet. Legger inn på bakkastet. Oh, rett over mål fra Reise. Flere spillere. Nesten overtallende inn til Sunde da. Og mot bakkastet stolpe. Heggesvik til... ja, kommer inn, og kommer det kanskje et skudd der da, fra... Oi, en god redning. Der kan Arne Bjørnar kontre, ikke offside på Sunde. Kan komme alene mot Braut og gjøre... God redning, Braut! Kan komme alene mot Braut og gjøre... God redning, Braut! Returen går over mål. Mot bakkastet der. Heddes det en gang, heddes det inn, Braut er der igjen. Smedvold, Smedvold renner gjennom nå, keeper fint ut og redder. Men også denne gangen er det offside. Alexis prøver å spille gjennom, klarer det til Myrseth. Kommer du deg forbi, forbi Eide da. Og så er Braut. Og så er den løs, ballen løs. Reistøk da. Litt merkelig situasjon det er, etter pause. Gjelde. Kommer innlegget der. Å, nesten fra. Kilhamne kommer. Prøver å overlate ball. Kommer det et skudd. Blir blokkert av Bjelde. Får et corner her da. Og så er Løpstad der. Snapper ball foran. Trer gjennom til Alexis. Så kommer det veldig skudd. Ganske hardt skudd, men brøt. Ja, hardt innlegg. Kvamme mister først der. Men nå den virksomheten kommer forbi Risnes også. Inn i feltet. Og der da. Ja, det er en sjanse. Blokkerer. Kommer det en litt lengre ball fra Gloppen til Reistøk. Skyter. Å, god redning. Duell med Reistøk. Må vi legge det presist da. Mot bakkastet stolpe. Heddingen kommer, men over mål.